Velkommen til dette webinaret på Kunnskap om barn, som i dag skal handle om regulering og motivasjon hos unge med ADHD. Mitt navn er Ann-Kristin Andersen. Jeg er barne- og ungdomspsykiater og førsteamanuensis på RKBU Midt-Norge, det regionale kunnskapssenteret for barn og unge, psykisk helse og barnevern. Vi er del av NTNU. Og dette webinaret det blir tilgjengelig i opptak på kunnskapombarn.no. Hvis du synes at det var nyttig, tips gjerne andre som også kan ha nytte av det. Og dette er min disposisjon for det jeg har tenkt å snakke om i dag. Jeg har tenkt å fortelle litt kort om ADHD, om diagnosen ADHD, og om vanlige samtidige vansker med de som har denne diagnosen. Hovedtemaet vil være reguleringsvansker, eller det vi kaller for eksekutive funksjonsvansker, som jeg skal forklare litt nærmere snart. Og vi vil snakke litt om motivasjon og betydningen motivasjon har for regulering. Jeg vil også dele noen tips og anbefalinger jeg har rundt tiltak for de som strever med regulering. Webinaret det er tilpasset unge som har ADHD, de som er i nær relasjon til noen med ADHD, eller jobber med barn og unge som har slike utfordringer. Det er mulig å stille spørsmål underveis i live-sendinga på chat. Så litt om diagnosen ADHD. ADHD det er en tilstand som kan se noe ulikt ut i ulike alderstrinn og mellom kjønn. Tilstanden er kjennetegnet av det vi kaller kjernesymptomer, altså vansker med oppmerksomhet, med uro og med impulskontroll. Disse vanskene skal være utover det som er normalt for alder, det vil si at en treåring er normalt mye mer kroppslig urolig enn en på 17. Så vanskene må ses i forhold til alder og modning. Det vil være store individuelle forskjeller i hvordan symptomer på disse ulike kjerneområdene arter seg, og en vil ha store forskjeller i styrker og svakheter mellom ulike individ. Kriterier for diagnosen er i tillegg til at en har disse kjernesymptomer av en viss art og omfang utover det som er normalt for alder, at vanskene skal ha vært til stede fra tidlig i livet. Per nå er det definert i kriterier til å være før 12 års alder. Symptomer skal være av et omfang som påvirker fungering på flere livsområder, og med det mener jeg på flere arenaer i livet som skole, heim, fritid, sosialt osv. Symptomer skal heller ikke kunne forklares bedre av andre forhold. Så vet vi at det i praksis ikke er så lett alltid å definere hva som er symptom utover normalt for alder. Det er heller ikke så lett å definere hva som er en funksjonsnedsettelse, og det vil jo også avhenge til en viss grad av de kravene som blir stilt. Altså at funksjonsnedsettelsen kan være relativt til omgivelsene. Dette er viktige tema, men ikke noe jeg går videre inn i dag. Men hvis du er interessert i å vite mer om det, så kan du blant annet se på webinaret til Jorunn Skei, som også ligger på kunnskapombarn.no, der hun snakker litt mer om det. Det er et webinar fra tidligere i år. Svært mange med ADHD vil ha utfordringer også på andre områder enn disse kjernesymptomer, uro, uoppmerksomhet og impulskontrollvansker. På gruppenivå er det svært mange av de som har denne diagnosen, som strever også med andre områder. Mange har utfordringer i forhold til læring, noen har definerte lærevansker. Mange strever med følelsesmessige vansker, og mange strever med sosiale utfordringer. Felles for mange er også at de kan streve med dette som vi kaller for regulering. Og regulering det kan også omfatte grunnleggende behov som vi alle har, for eksempel relatert til søvn og til inntak av mat. Søvnvansker kan jo også bidra til å forsterke oppmerksomhetsvansker og uro, så dette er et viktig tema
uten at vi skal gå i dybden på det i dag. Det er stor overlapp mellom diagnosen ADHD og andre lidelser, spesielt andre nevropsykiatriske lidelser. Det vi omtaler som nevropsykiatriske lidelser er blant annet autismespekterlidelser og tics og Tourette, i tillegg til en del lærevansker. Det er altså stor overlapp i symptombilder mellom disse tilstandene, og det er også relativt vanlig å ha vansker fra flere områder. Det vil si at noen kan ha både ADHD-diagnose og autisme, eller ADHD, autisme, tics, Tourette i ulike kombinasjoner. I tillegg til at det er stor overlapp innenfor grupper med nevroutviklingsforstyrrelser, så er det også betydelig samsykelighet mellom ADHD og andre psykiske lidelser, for eksempel angstlidelser. Alt dette sier jeg for å vise litt at det ofte er komplisert, sammensatt bilde, der hvert enkelt individ, selv om en har den samme diagnosen, kan ha veldig forskjellige utfordringer. Og ikke minst ha veldig forskjellige styrker. Så litt om eksekutive funksjoner. Eksekutive funksjoner er altså et fint ord på overordnet kognitive reguleringsfunksjoner. Dette er funksjoner som vi bruker i svært mye av det vi foretar oss, som ikke er helt automatiserte oppgaver. Det er oppmerksomhet, det er å planlegge oppgaver, det å komme i gang med det vi har planlagt, det å løse problem underveis, og det å regulere fokus, atferd og ikke minst følelser. Reguleringsfunksjoner har stor betydning for fungering både i forhold til hvordan vi tar vare på oss selv, og i våre relasjoner sosialt i familien, og hvordan vi fungerer på skole, på jobb og i fritid. Et bilde som ofte blir brukt på eksekutive funksjoner, det er et bilde av en hjernedirigent. En hjernedirigent som skal koordinere orkesteret, som alle disse ulike funksjonene er. Det er altså en funksjon som er litt overordnet, og som bidrar til å regulere på svært mange områder av vår fungering. Et annet bilde som ofte blir brukt på eksekutive funksjoner er en kaptein på en skute. Det vi kan se for oss er at dette er funksjoner som handler om nettopp det å få oversikt, og legge en god plan, og tenke litt fram, og justere seg underveis, og det å være fleksibel. Arve utgjør mellom 40-80% av vår eksekutive fungering. Det vil si at 20-60% skyldes andre faktorer enn arv. Det utgjør altså påvirkning fra miljøet. Så det samme gjelder ved eksekutive funksjoner som gjelder ved nevroutviklingsforstyrrelser generelt, at arv spiller en viktig rolle i forhold til hvordan dette utvikler seg, men miljø har også betydning for både utvikling og fungering. Eksekutive funksjoner det modnes også med alder, og en anser ikke eksekutivfunksjoner for å være ferdig modna før godt opp i voksen alder. Det tenker jeg gir oss jo også et potensial for å bidra med en reguleringsstøtte underveis, og bidra til læring og at eksekutive funksjoner utvikler seg i en ønsket retning. Når det gjelder eksekutive funksjonsvansker, altså utfordringer eller vansker relatert til eksekutive funksjoner, eller reguleringsfunksjoner, så inngår ikke det i kriterier for diagnosen ADHD, men mange med ADHD vil streve med eksekutive funksjoner. En kan også ha sånne eksekutive funksjonsvansker uten å ha diagnose ADHD, der er en rekke tilstander og belastninger som også kan påvirke den type fungering, men nå vil jeg fokusere spesielt på de som har en grunnleggende ADHD-vanske. For de som har ADHD, så vet vi at slike vansker kan handle om blant annet regulering av følelser. Det er vanskelig for mange, og humør- og følelsesuttrykk kan variere mye, og små hendelser kan føre til store følelser.
Reguleringsvanskene kommer ofte også til uttrykk i dagligdagse gjøremål. Det handler om å klare å få oversikt, klare å justere seg underveis ved behov, altså klare å være fleksibel. Det å klare å legge en god plan, komme i gang med den planen og holde fokus på målet. For noen så kan reguleringsfunksjonsvansker også ramme motorikk og muskelkraft. Den kan ha litt problemer med den type koordinering. Så som når en skal gi en vennskapelig dult til noen, så har det litt lett for å bli litt for mye. Felles for disse reguleringsvanskene ved ADHD som grunnlidelse er at for mange skaper mye strev. Og så er det igjen viktig å understreke at det kan se litt ulikt ut mellom individ og på ulike områder. Skole og hjem er for eksempel veldig ulike arenaer, der en ofte har færre å forholde seg til hjemme, og mange flere å forholde seg til mange andre typer oppgaver i en skolehverdag. Da kan disse reguleringsfunksjonene oppleves og se litt forskjellige ut. Jeg synes at dette bildet illustrerer de vanskene mange opplever som har eksekutive funksjonsvansker på en god måte. Man kan ha verktøy og materiell tilgjengelig, man kan ha ferdigheter i å bruke disse verktøyene, som for eksempel å sage en planke, hamre en spiker eller regne ut en vinkel. Men likevel så er disse enkeltferdighetene ikke nok til å klare å sette sammen eller bygge en hytte. Alle deler er nødvendig, men ikke tilstrekkelig for den oppgaven. En har behov for å planlegge, både kort og langsiktig. En har behov for å takle hindringer underveis. En har behov for å endre plan om behov. En må bruke ferdighetene fornuftig, holde fokus og holde ut når det er kjedelig, for å nevne noe. Det kan jo gå bra å bygge en hytte med materialer og verktøy uten en plan, men for mange vil det innebære ganske mange forsøk og et ganske langstrekt prosjekt. Jeg tenker at dette er en parallell en kan bruke til en del av oppgavene som en har, særlig etter hvert som en blir større, og skal bli mer og mer selvstendig. I skolen så blir oppgavene gjerne mer komplekse og sammensatte etter hvert som en øker i alder og skoletrinn. Matteoppgavene kan innebære komplekse oppgaver som har tekst, og mange trinn må planlegges, og må bruke disse enkeltferdighetene en har i matematikk, til å sette sammen en større helhet. Det samme vil en kunne si om skriftlige oppgaver og prosjektoppgaver, der en skal bruke mange delferdigheter til å sette sammen et større bilde. Så selv om en tester enkeltferdigheter og finner at en har god ordforståelse, gode regneferdigheter, og kan dele ferdighetene som en trenger til å sette sammen det hele bildet, så kan det være vanskelig å få til å gjennomføre et større prosjekt. For mange så vil også reguleringsvanskene påvirke sosial fungering. Impulskontroll og utfordringer med å regulere følelser og atferd i ulike situasjoner vil kunne påvirke vennerelasjoner og hvordan en kommer overens med andre. Det kan være strevsomt å holde fokus om å få med seg en dialog. Når en strever med oppmerksomhet, vil mange oppleve at en kan streve med kontekst. En får ikke med seg både verbal og nonverbal kommunikasjon. Det kan også handle om disse litt praktiske tingene som å lage avtaler, legge en plan for å møtes, og ikke minst det å klare å holde avtaler og huske hva en har avtalt. Det kan oppleves som slitsomt å ha en venn som strever med disse tingene. For noen av de som har denne diagnosen og disse reguleringsvanskene, vil det jo også innebære at en har noen vansker i autismespekteret. Noen har også diagnose autisme samtidig med en ADHD, som gir tilleggsutfordringer med gjensidig kommunikasjon, som også påvirker den sosiale fungeringen.
så tenker jeg at det viktig å huske at disse reguleringsfunksjonene til en viss grad dynamisk og avhengig av kontekst. Når en blir overveldet, så får en betydelig mer vansker med å regulere seg. Så et viktig poeng for meg å understreke at å arbeide med reguleringsvansker og reguleringsfunksjoner og bidra til at en lettere klarer å regulere seg, vil også kunne bedre sosial fungering. Det vi ser at mange med ADHD vil være relativt gode på problemløsning når det veldig strukturerte og oversiktlige situasjoner. De kan vite hva de skal gjøre når en snakker gjennom situasjoner stille og rolig uten sterke følelser samtidig, og kanskje når de har noen til å hjelpe og bistå litt i forhold til å regulere adferd. Men så kommer en ut i situasjoner der det er mindre struktur, mer som foregår, større krav til selvregulering, og en kanskje i tillegg har sterke følelser inn i situasjonen, så blir det plutselig veldig vanskelig å hente fram de strategiene som en hadde. Ikke minst så ser en at hvis det blir mange valg å forholde seg til, så blir problemløsning vanskelig, og en blir overveldet. Ved ADHD og også ved andre neuroutviklingsforstyrrelser så ser vi at motivasjon ofte er en grunnleggende del av vanskebildet. Det jo en del forskere som hevder at ADHD faktisk en motivasjonsforstyrrelse. Og jeg vet at det noen av de unge som jeg møter i klinikken som kjenner seg veldig godt igjen i det. Det jo ikke en del av diagnosekriteria, men det noe vi ofte ser som en problemstilling. Både manglende motivasjon, så utfordring med å klare å motivere seg for oppgaver som en synes er kanskje kjedelig eller som en ikke ser en umiddelbar gevinst av, men det kan også handle om motivasjon på avveie. Altså at en har en veldig sterk motivasjon for å gjøre ting som ikke nødvendigvis det som fornuftig eller bra for en selv. Manglende motivasjon blir ofte misforstått som en manglende vilje. Dette kan forsterkes, altså den misforståelsen kan forsterkes av at mange synes å kunne motivere seg når det tidsnød, når det hast, eller når det en umiddelbar belønning i nær sikte. Eller at en klarer å motivere seg til lystbetonte aktiviteter. Likevel, manglende motivasjon svært ofte ikke manglende vilje hos de som har disse utfordringene. Det styres i stor grad av signalstoff i hjernen som fyres litt annerledes hos enkelte enn det gjør hos andre, og det kan være mer utfordrende å finne motivasjon for den enkelte. En relatert problemstilling til motivasjon da også respons på belønning. Forskning har jo vist at en hjerne som har utfordringer med disse kjernesymptomer en har ved ADHD, ofte har en annen respons på belønning enn en hjerne som ikke har disse utfordringene. En har bedre respons eller velger ofte umiddelbar belønning, som vi også ser gir en bedre belønning i disse signalstoffene i hjernen. Mens en utsatt belønning, eller noe som en må motivere seg til som ligger veldig langt fram i tid, det vanskeligere å få en respons på. En bruker ofte begrepet «delay aversion», som vi på norsk kan oversette til «motstand mot utsettelse». Altså at man velger det som gir en umiddelbar tilfredsstillelse eller belønning, framfor noe som ligger lenger fram i tid, krever et arbeid over tid før en kan få en belønning. Så heller en sjokolade i dag enn to i morgen, for å sette det på spissen. Jeg tenker at kunnskap om dette viktig for de som jobber med denne gruppa. For det handler litt om hvordan respons vi gir når noen utsetter seg for ubehag, jobber med noe som vanskelig, eller en trenger å jobbe litt ekstra med motivasjon. Da det viktig å ha med seg nettopp dette, at skal man bruke belønning, så trenger den å være umiddelbar, at den trenger å få en respons ganske kort etter at den har gjort det som den skal belønne. Så illustrasjonen min her skulle vise litt at en må jobbe litt med å finne den rette tråden som fører til motivasjon hos den enkelte.
Så la oss se litt nærmere på dette med motivasjon. Motivasjon et fundamentalt element I vår interaksjon med hverandre og verden, og grunnleggende for viljestyrt adferd. Eleanor Simpson en av forfatterne bak en bok som heter Behavior Neuroscience of Motivation. Hun har definert motivasjon som «the energizing of behavior in pursuit of a goal». Det fikk ikke jeg til å oversette veldig godt til norsk, men hvis jeg skal prøve meg, så vil jeg si at motivasjon da energien eller drivkraften som får deg til å starte noen ting, som holder deg I gang så du får jobba mot et mål og gjennomført det du holder på med. Motivasjon deles ofte I indre eller ytre motivasjon, eller indre og ytre faktorer som påvirker motivasjon. Dette likevel komplekst å påvirke hverandre, det ikke alle ting som lar seg så lett definere I en av disse båsene. Felles for den indre motivasjonen gjerne at det snakk om basale behov og den indre drivkraften som gjør oss I stand til målrettet avferd, I motsetning til den ytre motivasjonen som I litt grove trekk ofte oppsummeres som forhold knyttet til en belønning eller en straff. Indre motivasjonen vil jo være avhengig av alder og utvikling. Det vil påvirkes av psykiske vansker eller psykiske lidelser. Og henge tett sammen med tiltro til egenmestring, altså hvor godt tror du at du kan klare den oppgaven som du har foran deg. For noen vil indre motivasjon påvirkes litt av selvinnsikt, altså hvor god innsikt har en I de egne styrkene og svakhetene som en har. Det vil være litt avhengig av kunnskapen en har, men ikke minst av holdninger og tiltro til seg selv og til andre. Tidligere erfaringer veldig viktige. I forhold til akkurat det. Altså de erfaringene som en har, for eksempel med læring, vet vi påvirker motivasjon for videre læring. Det synes jeg et veldig viktig poeng når vi skal tenke på hvordan vi vekter tiltakene og hva vi synes viktig tidlig I skolealder. Den kapasiteten en har til å gå fatt på en oppgave vil også ha betydning for indre motivasjon. Det kan handle om mental kapasitet, det å være sliten, overveldet I forhold til å være utkvilt og ha godt overskudd. Men det kan også handle om praktisk kapasitet, rett og slett å oppleve tidspress eller tidsnød, eller oppleve å ha romslige rammer og god tid til å gjøre det som en skal gjøre. Ytre motivasjon vil jo ofte være relatert til omgivelsene rundt en, familie og venner, og holdninger I miljøet rundt den har mye betydning for den ytre motivasjonen. De som rundt et barn eller en ungdom kan altså bidra til å forsterke eller dempe den ytre motivasjonen. Gode relasjoner, eller relasjoner generelt, har betydning for ytre motivasjon. Så har vi jo vært innom på temaet belønning allerede. Belønning også viktig for den ytre motivasjonen. Belønning kan vi jo også ha som del av vår indre motivasjon, men I denne sammenhengen definerer vi det gjerne som en ytre faktor. I mange tilfeller kan det være nyttig å gjennomføre en systematisk observasjon eller kartlegging av reguleringsvansker for å bedre kunne skreddersy tiltak. Når vi ønsker å kartlegge eksekutive funksjoner og eksekutive funksjonsvansker, så handler det om å avdekke svakheter, men også I stor grad om å finne styrker, eller områder med relativt styrke, som vi kan forsterke for å få en bedre fungering. Det finnes ulike verktøy for både skole- og helsetjenestene når vi ønsker å gjøre en systematisk kartlegging av eksekutive funksjoner og eksekutive funksjonsvansker. Da har vi ulike metoder for det. Vi har for eksempel noen databaserte tester som vi kan bruke for å se på eksekutive funksjoner. Det kan gi oss noe nyttig informasjon om hvordan en fungerer under ideelle forhold, men ikke alltid overførbar til dagliglivet. Det vil si at noe som en kan få godt til på en databasert test,
I gitte omgivelser er ikke nødvendigvis overførbart til hvordan en løser en oppgave på en heldagsprøve I et klasserom. Vi kan også bruke ulike observasjonsskjemaer, der en kombinerer både observasjon fra lærere, fra foreldre og egenrapporterte verdier. Det vil si at en kan si noe om hvordan den oppleves og fungerer I ulike settinger. Det den typen observasjon eller systematisk kartlegging som jeg I klinikk synes har vært mest nyttig. Så skal vi snakke litt om tiltak for å bedre reguleringsevne. Først litt sånn generelt om tiltak. Da tenker jeg at det å ha kunnskap om reguleringsvansker svært nyttig. Både generelle kunnskaper om hva som typiske vansker, typiske utfordringer som en kan ha, men også kunnskap og innsikt I den enkelte styrke og svakhet for å kunne skreddersy tiltak bedre til den det gjelder. Så det sånn at det å vise god innsikt og interesse for å forstå bidrar generelt til å redusere stress. Når forventninger stadig overstiger det vi kan klare å få til, så vil det aller fleste av oss oppleve stress. Felles for mange av de som har disse reguleringsvanskene, at det ikke skal så mye til før de opplever en overveldende informasjonsstrøm, for eksempel, og opplever det vanskelig å få oversikt. Det vil si det skal mindre til før en opplever stress, der en strever med å få tilgang til de funksjonene som en faktisk har. Det et generelt råd å redusere stress der en kan. En av måtene en kan gjøre det på, å skape gode strukturer, gode rutiner og god forutsigbarhet. Bruk god tid I overgangssituasjoner eller I nye situasjoner, det vil også virke stressreduserende. Bruk altså tid på å skape et miljø som gjenkjennelig og overskuelig. Det skal være en tilpasset mengde struktur I forhold til utfordringer. Alle har jo behov for litt nye utfordringer iblant for å utvikle seg. For de som har store reguleringsvansker kan det være lurt også å ha fokus på god tid til å opparbeide gode rutiner, oppleve god mestring, ha gode vaner før et nytt tema blir introdusert. Legg opp til små trappetrinn. En trinnvis tilnærming der en unngår den store overveldende opplevelsen når en blir introdusert til noe nytt, kan være lønnsomt. Så det jo sånn at basale behov som søvn, mat, aktivitet og hvile, det å ha gode vennerrelasjoner, god sosial støtte og god omsorg viktig for alle, og viktig også for denne gruppa som strever med regulering. Så det kanskje litt selvsagt, men jeg nevner det likevel fordi at vi av og til trenger å minne hverandre på at dette noe vi alle trenger for å kunne utnytte de ferdighetene som en har og fungere best mulig. Det blir fort en negativ spiral når noen av disse områdene rammes. Vi kan se at for eksempel at det kan være vanskelig å jobbe I et læringsmiljø med læring og løsning av oppgaver hvis det store utfordringer relatert til sosial fungering I friminutt. Eller hvis noen ikke har det ok hjemme, så kan det være vanskelig å jobbe med disse reguleringsfunksjonene på skole. Vi må derfor tenke ganske vidt og stort om tiltak og rette inn tiltakene våre på mange områder på en gang. Unge med slike vansker får ofte mer negativ tilbakemelding fra miljøet, og dermed også det noe som en må ha fokus på. Et godt sosialt og fysisk arbeidsmiljø dermed viktig. Med fysisk arbeidsmiljø så tenker jeg det å ha muligheten til å sitte og jobbe der en har godt lys, god luft, og for noen stille omgivelser uten for mye inntrykk kan være bra. For noen så vil det å ha det for stille oppleves forstyrrende, og en kan trenge å ha litt bakgrunnsstøy. Igjen så jeg opptatt av den individuelle tilpasningen, der en nysgjerrig på hvordan den enkelte fungerer best. Aktuelle tiltak må jo ellers tilpasses den arenaen en på. Det vil være litt forskjellige ting som nyttig å jobbe med hjemme, I forhold til hva som nyttig å jobbe med på skole og I ulike fritidsarenaer.
Fellesfaktorer omhandler blant annet organisering. Det å ha litt sånn oversiktlige planer og fast struktur på en rekke ting som foregår i livet, en veldig nyttig for veldig mange med de, av de som har disse type utfordringer. Planer kan gjerne visualiseres, kan bruke faste tidsrammer og ha faste tidspunkt for det som skal skje til fast tid, for faste hendelser. Det å ha, gi tydelige beskjeder er også viktig. Det kan være lurt å ikke formulere beskjeder som et spørsmål hvis en ikke har et valg. Som jeg var inne på litt tidligere, så vil det å ha mange valgmuligheter for mange virke overveldende og skape dårligere regulering. Hvis det er sånn at en kan velge, så skal en kanskje heller få velge mellom noen alternativ, framfor å få et veldig åpent og stort spørsmål. Det kan være «Hva skal vi finne på i ettermiddag?» kan heller formuleres som «Har du lyst på en sykkeltur?» eller «Skal vi besøke bestemor i ettermiddag?» heller enn dette åpne, store, alle verdens valgmuligheter på en gang. Det kan også handle om, konkret om måltider. Vil du ha brød med servelat eller fårepølse? Det kan være et bedre spørsmål for mange barn med reguleringsvansker, framfor hva vil du ha å ete. Gode og tydelige rammer og grenser er viktig når en strever med regulering. Jo større indre kaos og opplevelse av strevsom regulering på innsida, jo større behov for ytre regulering. Igjen, fokus på styrker, interesser og mestring er stikkord som er veldig gode å ha med seg. Så er det noen punkt i forhold til hvordan en kan bidra til å øve på reguleringsferdigheter. For det jeg har snakket om tidligere nå, handler jo i stor grad om å bidra med ytre regulering når en strever med den indre reguleringen. Men vi kan også være bevisst på hvordan vi kan bistå til å øke disse reguleringsferdighetene. Da synes jeg jo et viktig stikkord er å være gode rollemodeller. Bruk ord og vis fram de strategiene du har. Involver barn og unge i problemløsning i lag, og bruk teknikkene som du vil lære bort. Det kan være lurt å øve på forestillingsevne og problemløsning i lag, for vi vet at dette er to områder av regulering som mange strever med. Det kan være lurt å vise hvordan en kan planlegge, hvordan kan en få oversikt, hjelpe til med å dele opp i små trinn, kanskje definere noen mål. En kan øke gjennomføringsevne ved å introdusere gode planer og rutiner. Huskelister vil for veldig mange være nyttig. For de litt eldre så kan en jo bruke en del digitale hjelpemidler til å lage seg gode rutiner for påminnelser, for bruk av kalender, for bruk av notater og huskelister. For de yngre kan andre hjelpemidler være mer aktuelle. Men det å aktivt bruke sånne metoder for å lære seg å huske det som hjernen kan streve med å huske på egen hånd, det kan være lurt å introdusere til. Beskriv med ord en del av disse tingene som vi gjør som voksne rundt våre barn og unge. Ta dem med i den praktiske planleggingen, for eksempel av en bursdagsselskap, eller av en ferie, av et byggeprosjekt. La deg få ta del i trinna og se hvordan vi gjør det når vi driver praktisk planlegging. Del gode verktøy. Bruk gjerne visuelle hjelpemidler, sånn som visuelle tidtakere. Hjelp gjerne barn og unge med å stoppe opp og justere planen underveis. Bruk ord og fortellinger til å relatere hendelser til hverandre. For eksempel, husker du den oppgaven vi løste i laget forrige veke? Eller lignende? Igjen, vær gode rollemodeller. Det synes jeg er et viktig stikkord når en skal bistå barn og unge i å øke sine reguleringsferdigheter. Manglende motivasjon kan også adresseres.
Nå sa jeg at dette med indre og ytre motivasjon har et dels kunstig skille. Jeg har likevel skilt det litt fra hverandre her, når jeg snakker om hvordan vi kan adressere denne motivasjonen. For å styrke den indre motivasjonen, vær nysgjerrig og utforsk barn eller ungdommens egne mål. Veldig ofte så definerer vi mål utifra hva vi voksne, eller hva lærer eller andre rundt barn eller ungdommen, syns en skal klare å oppnå i løpet av en tidsperiode. Det kan være fornuftig å heller ha en god dialog om hvordan mål et barn eller en ungdom selv har. I behandling så bruker vi ofte strategier fra motiverende intervju, som en metode der vi utnytter litt ambivalens. Det vil si at vi utforsker litt dette her at en både vil og ikke vil, at en har noen argumenter for og noen argumenter imot, til å finne ens egen motivasjon for å gjøre et endringsarbeid. Spesielt for de litt eldre ungdommene vil jeg si at det kan være en litt nyttig strategi. Finn barn eller ungdommens mål. Sørg for mestring, og sørg for å gi oppgaver som gir opplevd mestring. Som igjen i stad, når jeg nevnte dette med små trinn, så vil det også gjelde her. Det å klare oppgaven en har fått, styrker motivasjonen for å gå i gang på en ny. Utforsk gjerne holdninger som den unge har i forhold til det arbeidet som en skal gjøre, eller de utfordringene som en har. Vær litt nysgjerrig på hva en ungdom selv kan tenke seg å få til litt bedre. Her er jo trygge, gode relasjoner og stabile voksne veldig nyttig i det type arbeid, fordi en vil ha tillit til å dele noe av det som en syns er vanskelig. God oppfølging og god behandling, eller gode tiltak i skole og hjem, det gir en motivasjon i seg selv, fordi at det gir mestring og tiltro til at ting kan bli bedre. Når det gjelder strategier for å øke på den ytre motivasjonen, så handler det jo ofte om en form for belønning. Den belønninga har jeg jo allerede nevnt at for de som har en vanske som ADHD, kan være nyttig å tenke at den skal være umiddelbar, heller enn utsatt. Det vil si at ros, faktisk belønning, har bedre effekt når den kommer umiddelbart etter at den har gjort noe, heller enn en god stund etterpå eller oppspart, for eksempel til en fredag. Så skal en tenke seg om i forhold til type belønning. Selv så foretrekker jeg å anbefale gjerne belønninger som gir en sosial gevinst, som gir tid sammen, som styrker relasjoner. Det kan være belønninger som å spille et spel eller leke en leik, få lov til å velge en aktivitet, kanskje få lov å velge hvem en skal få gjøre en aktivitet sammen med. Det kan på heimebane være å få velge hva en skal ha til middag, velge hvordan programmen skal se på TV sammen på kvelden, eller ta seg tid til å spille en runde med det spelet som ungdommen liker, eller generelt det å være sammen. En kan også styrke ytre motivasjon ved å minimere kostnaden i dette kost-nytte-regnskapet som denne motivasjonen kan være. Det kan være ved å bistå med praktiske hinder. For eksempel kan det være lettere å delta på noe hvis en får hjelp til hvordan en skal komme seg dit, eller å planlegge hvordan en skal klare å få det til. Det kan handle om å være tilgjengelig, det kan handle om fleksibilitet, og det kan være lurt å mobilisere støtteapparatet litt rundt i forhold til disse temaene. Igjen, individtilpassa mål og metode synes jeg er svært viktig i denne sammenhengen. Til slutt så vil jeg si noen få ord om medisinering i forhold til reguleringsvansker. Vi har ingen medisiner som er rettet inn mot eksekutive funksjonsvansker. Men mange med ADHD
vil få tilbud om ADHD-medisinering. Dette er aldri medisiner som skal være det eneste tiltaket. Det skal alltid ligge andre tiltak i bunn, men mange vil ha såpass store utfordringer at det er anbefalt med medisinering i tillegg. Mange opplever da å få god effekt på det som er kjernesymptomer ved ADHD. Som jeg nevnte innledningsvis, så handler det om oppmerksomhetsvansker, det handler om uro, både motorisk ytre uro, men også en del indre uro, og det handler om impulskontroll. Det vi vet er at disse ADHD-medisinerne ikke nødvendigvis har like god effekt på en del av disse andre eksekutivfunksjonsvanskene som vi har snakket om. Et eksempel er arbeidsminne, der medisiner har vist seg å ha relativt liten effekt. Det er derfor viktig at en fokuserer også på disse andre tiltakene og jobber med disse utfordringene langs med, selv om et barn eller en ungdom får medikamentell behandling. Jeg tenker at den viktigste, kanskje effekten som en kan se ved ADHD-medisinering i forhold til det vi har snakket om i dag, er at medisinering ved å øke evnen til fokus og det å klare å holde ut i situasjoner, kan bidra til at en får til mer av det som en har strevd med når en ikke klarte å holde fokus. Og det kan bidra til sånne positive mestringssirkler der en syns at en får til og får et litt annet forhold til det å lære og det å løse oppgaver generelt. Det kan bidra til sånne positive mestringssirkler og gi gode erfaringer som påvirker motivasjon, og dermed kan gjøre det lettere å jobbe med en del av disse andre tiltakene som vi har. Men igjen synes jeg det er viktig å si at medisiner i seg selv behandler ikke eksekutive funksjonsvansker, og det er viktig at en har tiltak inn mot denne type utfordringer, uavhengig av om en får medisiner eller ikke. Så husk, alle trenger å oppleve mestring. Mestring på skolen, mestring hjemme, mestring sosialt. Fra mestring gror det mye motivasjon og lærelyst. Tusen takk for oppmerksomheten.